Start på desperat poengjakt i Stavanger. Men innsats hjelper så lite når ferdighetene ikke er gode nok. Så Viking, Peter IJ får stå helt alene og header inn 1-0 etter 9 minutter. Samme IJ frem på like etterpå. Han blir holdt og en tvilsom straffe til hjemmelaget. Nikolai Stockholm setter inn 2-0 etter en drøy halvtime. Start presser på, og Ole Martin Årst er nærmest å få hull på byllen. Men Starts utestengte trener Stig Inge Bjørneby må konstatere at laget hans har tapt 6 kamper på rad.